Ja, da vil jeg få ønske oss alle sammen vel møtt til møte i formiddag i Jesu navn. La oss fortsette med å be sammen. Kjære Jesus, gode frelser og forsoner, vår hyrde, vår bror og vår venn. Takk for vi skal få lov til å påkalle ditt navn i formiddag. Takk for du, Jesus, hører bønn. Takk for du lever. Takk for du er den samme i går og i dag og til evig tid. Og takk for du vil være sammen når vi samles to eller tre eller flere i ditt navn. Og så ber vi bare om dette, Jesus, at du må få lov til å tale til våre hjerter. At vi måtte få lov til å hvile inn ved ditt bryst, Jesus, og høre hjerteslaget fra ditt hjerte. Manna er fra himmelen som gir liv. Ditt blod som rant til syndens forlatelse. Ditt legem og ditt blod, Jesus, som er til liv for oss. Vi legger møte i dine velsignede frelserhender. Amen. Ja, i dag er det altså siste søndagen i kirkeåret. Det er domssøndag. Det er ikke så ofte vi snakker om dette med kirkeår, og det er jo sånn at søndagens sekster er satt opp etter kirkeåret, og kirkeåret det begynner første søndag i advent, når vi nærmer oss jul. Og så er den siste søndagen i kirkeåret, det er domssøndag. Og så kan vi jo tenke litt over dette. Da forkynner altså Bibelen den søndagen en domstekst. Det er en dom som kommer. Og så begynner kirkeåret med adventstida, at vi venter en frelser ifra denne dommen. Så på mange måter er det fint. Vi skal lese teksten fra Matteus 25, som er teksten for dagen. Der står det sånn fra vers 31, til overskrift, og det er dommen over alle folkeslag. Og vi leser fra vers 31 i Matteus 25 i Jesu navn og ut kapitlet. Men når menneskesønnen kommer i sin herlighet, og alle englene med ham, da skal han sitte på sin herlighetstrone. Og alle folkeslag skal samles ham for han. Han skal skille dem fra hverandre, liksom gjeteren skiller sauene fra geitene. Han skal stille sauene ved sin høyre side, og geitene ved sin venstre. Da skal kongen si til dem ved sin høyre side, kom hit, dere som er velsignet av min far, arv det rike som er beredt for dere fra verdens grunnvoll ble lagt. For jeg var sulten, og dere ga meg mat. Jeg var tørst, og dere ga meg å drikke. Jeg var fremmed, og dere tok imot meg. Jeg var naken, og dere kledde meg. Jeg var syk, og dere så til meg. Jeg var i fengsel, og dere kom til meg. Da skal de rettferdige svare ham og si, Herre, nå så vi deg sulten, og ga deg mat eller tørst, og ga deg å drikke. Nå så vi deg fremmed, og tok imot deg, eller naken, og ga deg klær. Nå så vi deg syk eller i fengsel, og kom til deg. Og kongen skal svare og si til dem, sannelig sier jeg dere, alt dere gjorde mot en av disse mine minste brødre, det gjorde dere mot meg. Så skal han si til dem på venstre side, gå bort fra meg, dere som er forbannet, til den evige ild, som er beredt for djevelen og englene hans. For jeg var sulten, og dere ga meg ikke mat. Jeg var tørst, og dere ga meg ikke å drikke. Jeg var fremmed, og dere tok ikke imot meg. Jeg var naken, og dere kledde meg ikke. Jeg var syk og i fengsel, og dere så ikke til meg. Da skal de svare ham også de og si, Herre, nå så vi deg sulten eller tørst eller fremmed eller naken eller syk eller i fengsel og tjente deg ikke. Da skal han svare dem og si, sannelig sier jeg dere, det dere ikke
ikke gjorde mot en av disse minste, det har dere heller ikke gjort mot meg. Og disse skal gå bort til evig pine, men de rettferdig til evig liv. Amen. Dette kapitlet, Matteus 25, det begynner med lignelsen om de fem kloke og de fem dårlige jomfruer. Og så fortsetter det med lignelsen om talentene. Disse tre som fikk hver sine talenter, den ene fikk fem, den andre fikk to, og den siste fikk en. Så står det om de fem kloke og de dårlige og fem dårlige jomfruene. Dere kan kanskje den teksten sånn etter minne. Det var 10 jomfruer som ventet på Jesus. Ventet på brudgommen. Og 5 var uforstandige, og 5 var kloke. Alle hadde lamper, alle bar kristennavnet. 5 av dem hadde olje på lampene i tillegg, altså i kanner ved siden av lampene står det. Og de andre 5 hadde bare lampene. Her står ikke noe om at de lyste. Men i alle fall så er det klart at det Jesus taler om i første del av kapitlet her, det er om å ha sin sak i orden med han, ikke sant? Det er et alvor, innenfor eller utenfor. Og så taler Jesus om evangeliet. Om at det finnes en olje som er utenfor meg og det, som heter evangeliet, og som gir liv. Og mens disse 5 dårlige var borte og skulle skaffe seg mer olje, så kom brudgommen. Og så kom de for sent. De kom ikke inn. Men de 5 kloke som hadde del i evangeliet, de står der, de gikk inn med ham til bryllupsfesten. Og nøkkelen i den delen av kapitlet, det er disse 2 ordene med ham. De gikk inn med ham. Du kan ikke gå inn i himmelen. Jesus, han kan gå inn i himmelen. Og så tar han med seg deg som hører til han. Og så minnes vi sterkt om dette, altså det med olje på lampen snakker vi om. Men det står altså ikke i vers 4 her, de kloke hadde også tatt med seg olje i kannene, står der, sammen med lampene sine. Og hvis du bare blir i det bildet, altså kanna, lampa, hvis det da er den troende. Det vi ser ytre sett, jeg kan ikke stå her og se forskjell på hvem som er en kristen og hvem som ikke er en kristen, ytre sett. De hadde alle lamper, men så var det noen som hadde noe utenfor seg selv i kannene. De hadde del i noe som en annen hadde gjort. Og så var det det som det sto om. De hadde del i evangeliet, det som var utenfor de selv. Og så er vi over da i lignelse om talentene, og det jeg har hørt mange taler både om talentene og om denne teksten som vi leser i dag. Og veldig mange forkynner de skifter fokus når de kommer ifra den første lignelsen om de 5 dårlige og de 5 gode jomfruene. Og så sier de, her taler Jesus om evangeliet, om det å være innenfor og utenfor. Men så begynner han å tale om det kristne livet. Og jeg vil oppfordre dere til å, som leser Bibelen, lese igjennom disse lignelsene når dere kommer hjem. Og se om det er sant det at de 2 siste, altså om talentene og dommen over alle folkeslag, de handler om det kristne livet. Jeg kan ikke se at det er riktig. Alt sammen handler om evangeliet, og det handler om Jesus. Og nå skal ikke dette akkurat være en bibeltime, men vi kan godt ta tid til å se litt på sammenhengen som teksten vår i dag står i. For når vi kommer til lignelsen om talentene, som begynner i vers 14,
så står det at for det rett etter lignelsen om de fem dårlige og de fem kloke, der fem ble frelst og fem gikk fortapt, så sier Jesus, våg derfor, for dere kjenner ikke dagen eller timen i vers 13 i den kapitlet. Og så begynner han i vers 14, for det som en mann som var i ferd med å dra utenlands. Han kalte til seg tjenerne sine og overlot dem eiendommen sin. Til en gang fem talenter, til en annen to, og til en tredje en talent, hver av dem ettersom de hadde evne til, så dro han utenlands. Han som hadde fem talenter, gikk straks bort og drev handel med dem og tjente fem til. Han som hadde to, for to gjorde det samme og tjente to til. Men han som hadde fått den ene talenten, gikk bort og gav det jorden og gjemte sin herres penger. Etter lang tid kom så disse tjenernes herre og holdt regnskap med dem. Da kom han fram som hadde fått de fem talentene, han hadde med seg fem talenter til og sa, Herre, du ga meg fem talenter, så jeg har tjent fem talenter til. Og hans herre sa til ham, vel gjort, du gode og tro tjener. Og så skjer det samme med han som har to, eller hadde fått to. Han hadde tjent to til, og så står det i vers 23. Vel gjort, du gode og tro tjener. Du har vært tro over lite, jeg vil sette deg over meget, gå inn til din herres glede. Og så kommer han fram som hadde fått den ene talenten, og han sa, Herre, jeg visste at du er en hard mann som høster der du ikke sådde og sanker hvor du ikke strødde. Derfor ble jeg redd. Jeg gikk og gjemte talenten din i jorden, se her har du ditt. Men hans herre svarte og sa til ham, du onde og late tjener. Hva taler disse talentene om? Hvem kan det sies om det som vi leste i vers 21 og vers 23? Vel gjort, du gode og tro tjener. Kan det sies om noen andre enn Jesus? Kan det sies om det? Kan jeg i hvert fall ikke si som jeg. Jeg er overbevist om at dette taler om Kristus. Vel gjort, du gode og tro tjener. Jeg har skrevet i margen utenfor der, Kristus. I vers 21 og vers 23 i dette kapitlet. Vel gjort, du gode og tro tjener. Kristus er den som har gitt oss dobbelt igjen for alle våre synder. Han er den som var rettferdig og tok synder på seg og fjernet den. Han er den som hadde denne evnen, alt ettersom de hadde evne til. Hvilken evne har du? Her står det i Romerne 3. Vers 11, det er ikke en som er forstandig. Det er ikke en som søker Gud, tales om oss. Alle er veket av, alle sammen er blitt ugudelige. Det er ikke noen som gjør det gode. Ikke en eneste. Du onde og late tjener. Hvem kan det sies om? Det kan sies om oss. Derfor ble jeg redd. Hvem er det som er redd? Det er synderen som er redd. Hvem er det som er uredd? Som gikk inn i døden? Av kjærlighet til syndere, det var Jesus. Det finnes ikke en rettferdig, ikke en eneste. Og så forteller Bibelen samtidig at det finnes en
rettferdig. En eneste. Det finnes en som forstandig. Det finnes en som søker Gud. Og så gikk Jesus inn i synderes sted. Og så står det i slutten av den lignelsen som vi nå leste, for hver i vers 28. For hver den som har, til ham skal det bli gitt, og han skal ha overflod. Hvem er det som har? Det er Jesus. Og han skal ha overflod. Hva har Jesus overflod av? Han har overflod av liv, salighet, gode gjerninger. Alt har Jesus overflod av. Men den som ikke har, skal bli fratatt selv det han har. Hvis du har noe, så er det godt for deg om du blir fratatt det. Sånn at du kan få av han som har, at du kan få del i hans overflod. Og så går Jesus over i dommen over alle folkeslag. Men når menneskesønnen kommer i sin herlighet og alle englene med ham, da skal han sitte på sin herlighetstrone. Og alle folkeslag skal samles fram for han. Han skal skille de fra hverandre, liksom gjeteren skiller sauene fra geitene. Så kommer det et bilde her om sauene og geitene. Og så skal han stille sauene ved sin høyre side, og geitene ved sin venstre. Da skal kongen si til dem, altså kongen, det er Jesus, menneskesønnen: Kom hit, dere som er velsignet av min far, av det rike som er beredt dere fra verdens grunnvoll ble lagt. Og så begynner Jesus å vise til livet, til deg som blir frelst. Og så må vi stille oss det samme spørsmålet. Snakker Jesus nå helliggjørelse? Snakker han til oss som er troende, eller taler han om sitt eget liv? Og det er avgjørende for å forstå denne teksten. For jeg var sulten, og dere ga meg mat. Jeg var tørst, og dere ga meg å drikke. Jeg var fremmed, og dere tok imot meg. Jeg var naken, og dere kledde meg. Jeg var syk, og dere så til meg. Jeg var i fengsel, og dere kom til meg. Da skal de rettferdig svare ham og si: Herre, nå så vi deg sulten og ga deg mat, eller tørst og ga deg å drikke. Nå så vi deg fremmed og tok imot deg, eller naken og ga deg klær. Nå så vi deg syk eller i fengsel og kom til deg. Og kongen skal svare og si til dem: Sannelig sier jeg dere, alt dere gjorde mot en av disse mine minste brødre, det gjorde dere mot meg. Så begynner vi å se på livet vårt. Og så begynner vi å tenke på: hvordan er det med mitt liv? Har du gjort dette som Jesus peker på her? Og så hører vi mange si at ja, sånn er de kristne, det er sånn vi gjør. Vi tenker ikke over det, men det er jo sånn vi er, og så skal vi dømmes etter livet vårt, og så har Jesus sett alt dette som vi kanskje ikke har vært klar over selv. Men her er det ikke snakk om noe ufullkomment eller noe litt her og litt der. Her er det snakk om noe fullkomment. En som dømmes rettferdig etter loven, som har gjort alt. Og så må du spørre deg, nå vet jeg om du har vært i fengsel og besøkt noen som var fange der. Du har kanskje sett til noen syke. Har du kledd noen som var nakne?
Har du tatt imot de fremmede? Her felles det en dom, og den er lik over alle. Og den dom som felles her, den felles over røveren som døde ved Jesus side på korset, den felles over det. Og den felles over alle som blir frelst. Det er ikke noe unntak her. Det er ikke sånn at du var flink til å besøke fangen i fengsel, og du var flink til å ta deg de syke, og du var flink til å gi mat og klær til de fattige. Og liksom sammen sånn, så ble det masse gode gjerninger, så kom inn, for vi har stått sammen i et arbeid. Jeg har felles det en dom over alle. Hvis du er Kristus, så er Kristi liv blitt ditt liv. Her står det i Kolossenserne 3:3-4. Du kan sikkert det verset. Kolossenserne 3:4. Da tar med vers 3. Dere er jo døde, og deres liv er skjult med Kristus i Gud. Og så kommer vi til dommens dag. Neste vers. Når Kristus, vårt liv, åpenbares, da skal også dere åpenbares med ham i herlighet. For jeg var sulten, og dere ga meg mat. Jeg var tørst, og dere ga meg å drikke. Jeg var fremmed, og dere tok imot meg. Jeg var naken, og dere kledde meg. Jeg var syk, og dere så til meg. Jeg var i fengsel, og dere kom til meg. Da skal de rettferdig svare ham og si, Herre, nå så vi deg sulten, og ga deg mat eller tørst, og ga deg å drikke. Og så var det fremmed og tok imot deg, eller naken og ga deg klær. Det er Jesus som har gjort dette. Men på dommens dag så er det du som har gjort dette. For du har fått det så fullkomment at Jesus han sier at det er du som har gjort det. I Johannes 5:24 så sier Jesus, sannelig, sannelig sier det, den som hører mitt ord og tror ham som har sendt meg, han har evig liv. Han kommer ikke til dom, men jeg har gått over fra døden til livet. Det å ikke komme til dom, det betyr ikke at ikke du skal fram for domstolen, men det betyr at ikke du skal domfelles. Ja. Og vi kan gå ned til vers 29, samme Johannes 5. 28, vers 28, undrer dere ikke over dette, for den time kommer, da alle de som er i gravene skal høre hans røst, og de skal komme ut, de som har gjort det gode til livets oppstandelse, og de som har gjort det onde til dommens oppstandelse. På den siste dag, på dommens dag, så skal det felles en dom over alle ugudelige. Og så skal det felles en frifinnelse over alle rettferdige.
Det er Jesus som er dommeren på den siste store dag. Når Peter kom til Cornelius, vi leser om i Apostlenes gjerninger kapittel 10, sier Peter at han, altså Jesus, han ser han til Cornelius og de som er samlet der, Jesus han bød oss å forkynne for folk og vitne at han er den som Gud har satt til å være dommer over levende og døde. Og i Johannes 5, som vi var innom i stad, så står det i vers 21, for liksom Faderen reiser opp de døde og gjør levende, slik gjør også Sønnen levende dem han vil, så står det for heller ikke dømmer Faderen noen. Hørte du det? For heller ikke dømmer Faderen noen. Men han har overgitt hele dommen til Sønnen. Vi skal stå for lammets trone. Det er Jesus som er dommeren på den siste dag. Tenk på det. Så står det det i annen korinterbrev, kapittel 5 og vers 10. Derfor, vers 9, derfor setter vi også vår ære i, enten vi er hjemme eller borte, å være ham til behag. Det begynner litt før dette avsnittet som Paulus taler her. Vers 6 kan vi ta med, derfor er vi alltid frimodige. Det er så lett å være frimodig, du kan bare være frimodig en plass, og det er evangeliet. Der alt er tilgitt og slettet ut. Derfor er vi alltid frimodige, selv om vi vet at så lenge vi er hjemme i legeme, er vi borte fra Herren. For vi vandrer i tro, ikke i beskuelse. Vi er altså frimodige og vil heller være borte fra legeme og hjemme hos Herren. Har du det sånn, vil du heller være borte fra legeme og hjemme hos Herren. Vi er glad i livet. Men når vi får se inn i evangeliet, så får vi se at det der er noe som er mye, mye mer og bedre enn dette livet. Og det er å være borte fra legeme og hjemme hos Herren. Og så står det, derfor setter vi også vår ære i, enten vi er hjemme eller borte, å være til behag, være ham til behag. Og så begynner du og jeg å tenke på livet vårt igjen, ja, vi må være ham til behag. Vi må oppføre oss fint, vi må være greie og snille og kristelige. Men hvordan kan du være ham til behag? Det kan du kun være i Kristus. Ingen er Gud til behag utenom Kristus, utenfor Kristus. Men i Kristus kan du være ham til behag. For vi må alle åpenbares for hvilken domstol? Kristi domstol. Kristi domstol. Gud har overlagt hele dommen til Jesus. For at enhver kan få igjen etter det som er skjedd ved legeme, det han gjorde, enten godt eller ondt. Og så begynner du å tenke på det du gjorde igjen, det du skal gjøre. At han kan få igjen det som er skjedd ved legeme etter det han gjorde, enten godt eller vondt. Altså, og Bibelen vitner om det andre steder også, vi skal dømmes etter våre gjerninger. Da er det viktig å få del i gjerninger som holder i dommen. Og de kan ikke du framskaffe i ditt liv. Og så er det den andre siden som er så alvorlig, at de som mener seg å ha gjort alt som loven påbyr, de dømmer seg ikke å ha gjort det. Se for deg en som har gått og besøkt syke hele livet. En som har jobbet i
holdt på seg I kirkens bymisjon og, og besøkt fanger hele livet som, som de driver med, ikke sant? Hva hjelper det på dommens dag hvis ikke du skjult I evangeliet og forteller Jesu liv? Da kan du ha besøkt syke, og du kan ha kledd og født fattige, og du kan ha besøkt fanger tidlig og sent, så kommer det en dom over ditt liv. Gå bort fra meg, dere som forbannet til den evige ild som beredt for djevelen og englene hans. For jeg var sulten, og du ga meg ikke mat. Jeg var tørst, og du ga meg ikke å drikke. Jamen, jamen. Ingen bønn. Det felt en dom. Skyldig alt. Jeg var fremmed, og du tok ikke imot meg. Jeg var naken, og du kledde meg ikke. Jeg var syk og I fengsel, og du så ikke til meg. Da skal de svare ham, også de, og si, Herre, nå sover de sulten, eller tørst, eller fremmed, eller naken, eller syk, eller I fengsel. Nå tjente det ikke. Det jo det vi har drevet med. Enten så blir menneskene frikjent, og Jesu liv blir tilregnet fullt og helt. Og Jesus har betalt for alle syndene til alle, også de som går fortapt. Men de som går fortapt, de får hele lovens skyld over sitt liv. Og de som blir frelst, de får hele Jesu nåde og frelse over sitt liv. Og så taler altså hele dette kapitlet, gå hjem og les det gjerne I dag, Det taler om å være I Kristus, eller å være utenfor Kristus. Du I Kristus, så du blant disse sauene. Du utenfor Kristus, så du blant denne geiteflokken som går fortapt. Og så det bare en felles dom som felles over alle. Her det ikke snakk om noe individuelt. Enten du skyldig alt, eller så har du oppfylt alt. Og så dømmes du etter dine gjerninger. Så fullkomment evangeliet og frelsen at Jesu gjerninger blir mine. Og så må jeg bare stå undrende, ja, men. Og så står de andre undrende, ja, men. Ja, men jeg har jo aldri gjort dette. Ja, men vi har jo gjort alt dette. Og så går det et skille gjennom verden, innenfor eller utenfor. Og så var det en når det gjaldt talentene. De fikk ettersom de hadde evne til. Og da vil jeg spørre deg igjen, hvordan med dine evner? Det var en som evna alt. Det var en som frelste syndere. Det en som kommer til oss med et budskap om at det en dommens dag hvor han skal sitte på sin herlighetstrone. Og alle englene med han, og alle folkeskar skal samles fram foran han, og alle som I gravene skal høre hans røst. Og så blir det et evig skille. Og så dette alvoret som du lever under. Og så det så godt å få høre det, at det står ikke til hva du lykkes med I livet. Jesus vant og jeg har vunnet. Derfor har jeg himlen funnet. Takk, Jesus. Amen.